Velkommen til historien om den svikefulle bonden. Det fortelles at en løgnaktig bonde solgte vannbrønnen på sin jord til naboen sin for en stor sum penger. Da bonden som kjøpte brønnen kom for å bruke vann dagen etter, sa den narrede mannen til ham, «Gå herfri, mann. Jeg solgte deg brønnen, men ikke det eksisterende vannet i den.» Mannen ble overrasket over det han hørte og gikk til dommeren for å klage på den svikefulle bonden. Etter mange forsøk på å overbevise ham om at brønnen og vanntiden var hans rett, sa dommeren, «Hvis vannet er ditt og brønnen tilhører din nabo, så gå og få vannet ditt ut av brønnen hans.» Da ble den svikefulle bonden gal og forsto at svik kun skader eieren. Fordelen med denne historien kan være å lære oss om konsekvensene av å være uærlig og lure andre mennesker. Det kan også vise hvordan rettferdighet kan seire til slutt, da dommeren gir bonden som ble narret retten til å få vannet sitt tilbake. Historien kan også oppmuntre til ærlighet og integritet i våre egne liv, og minne oss på at svik og bedrag kan føre til at vi mister tillit og respekt fra andre. Takk for at du så på. Vi håper du ikke glemmer å abonnere på kanalen vår og aktivere varsler.